Så kom en skikkelig kontroversiell mening som overhodet ingen andre har sagt før. Vi må legge ned influencerbransjen. Og det mener jeg helt genuint. Dette har gått alt for langt. Så jeg mener hele konseptet med å være en influencer er bare det at jeg er kjent fordi at jeg er kjent. Jeg har så mye konstruktivt å bidra med i samfunnsdebatten. Nei, du har ikke det. Du er like ubrukelig som alle oss andre. Jeg vet, jeg er selv en del av denne såkalte influencerbransjen. Men jeg liker å være den der hippe jævelen som bare på en måte prøver å være anti-influencer. Jeg føler vel generelt at jeg har føttene mine plantet og gått nede på jorda i forhold til den statusen jeg har nå på norsk YouTube. Som er sånn typ at 50% har ikke noe imot meg, og 50% hater meg. Og det som er enda verre, er det at nå har influencerne bestemt seg for at ja, selvfølgelig, jeg har en plass i musikkindustrien, fordi at musikkbransjen er jo fattig uten meg. Den første låta jeg kommer på som følger dette eksempelet, er for eksempel låta av Kevin Boyne og Martine Lunde. Swipe up, up, up. Swipe up, up. Kevin, hva er det du driver på med? Kom deg tilbake til Finnmark. Ikke spre søpla di her nede i hovedstaden. Ja, Martine Lunde trenger jo talerør, så jeg skal ta på meg den rollen og produsere hun en låt, og så skal jeg egentlig bare sønge hele låta og la hun sønge noen strofe. Skal vise deg hvordan det er, aldri betale for klær. Kanskje fordi at Martine Lunde mest sannsynligvis ikke kan sønge uten autotune. Og tilfeldigvis så finnes det ingen live performances av denne låta der de ikke mimer eller bruker autotune. Rart det der. Influencer av en influencer. Du har en masse ting jeg ikke trenger. Ja, vi er superironisk for at vi lager en sang om det å være influencer. Åh, det er et kjempebra hook på den låten. La oss ta swipe opp. Det er så smart. Det er så meta. Oh my god. Nei. Slutt med det. Jeg tar heller nettrollene ifra Reset og lar de vandre fritt på internett enn å la influensere lage musikk. Og den siste sangen ifra kreftsvulsen av norske influensere kommer nå ifra Erik Sæter. Jeg blir så perpleks. For dere som ikke vet hvem Erik Sæter er, så er han altså da broren til Erlend Elias. Satan i helvete, skjønner du eller? Faen i satan. Så er hun ødelagt. Erik Sæter fant ut at, ei, broren min er berømt, så la meg melde meg på Paradise og se om jeg kommer inn via der. Og vi lot ikke gå ut for de, selv om det var det alle ville! Og ikke det, altså. Jeg følger han Erik Sæter på Instagram, han følger meg. Jeg tror ikke det er noe ond tone mellom oss. Og det her er ikke personlig engang. Eller kanskje det er litt personlig, med tanke på at han ble invitert til en russevideo, og så ble ikke jeg det. Jeg ber om samtykke! Men bortsett fra det, så er ikke det her personlig. Jeg synes kanskje ikke han Erik Sæter har en kjempestor personlighet som passer til å være en influencer. Eller kanskje det som gjør det til influencer, det at ikke du har personlighet. Uansett, han Erik Sæter har kommet ut med en ny sang med musikkvideo. Denne dukket opp i abonnentboksen min i morges, og jeg var jo kjempehappy over at dette søpelet plutselig bare dukket opp i abonnentfeeden min. Fortsatt ikke like ille som å få en varsel om at han Tippi har lagt ut video, men vi er ganske close der. Jeg tenkte uansett at vi skulle ta og sjekke ut Erik Sæter sin nye låt, som vist nok er signert av Universal. Det vil si at Universal har bestemt seg for at ja, han Erik Sæter er et ganske bra musikktalent, så han bør vi absolutt signere og gi midler til å gi ut mer musikk. Ja, det er ikke rart at platebransjen skyter seg selv i foten konstant. Så sangen heter Skyfri. Og allerede i de første 8 sekundene av denne musikkvideoen så ser vi det at himmelen i denne videoen er ikke skyfri. Det står også i beskrivelsen at ja, der vi var masse skyer den dagen i Oslo. Ok, men kanskje film det en annen dag sånn at ikke det ser ut som at dere er en gjeng med filmstudenter som prøver å lage film. Ok, hvis du stiller det her. Stå der, veldig bra. Og du, ikke sant? Kom her. Sånn, stå der. Sånn der, ja. Bra. Ingen begynner å se musikkvideoen hvis ikke vi har dere med, fordi at musikken sug. Skyfri himmel over byen min. I dag skal jeg ikke gjøre noen ting. Skru av telefon, ikke noe stress. Viber ut med gutta, det blir alltid en suksess. Bare ser så dumt ut når du filmer på en dag der det ikke er noe annet enn skyer på himmelen, og så driver du på sang om skyfri himmel. Verker som en amatør. Kan jeg bagasjen lyse til et annet sted? Før du vet at jeg til ro og frø vil bare smile, være glad og le. Bobla i glasset, opp på taket, vet jeg.
Jeg følte vel egentlig også nå at vi fikk bekreftet det at han Erik Sæter har ikke noe særlig til sangstemme. Hvis han hadde meldt seg på en talentkonkurranse a la Idol eller X-Faktor, så hadde han ikke kommet til audition-prosessen en gang. Sorry, Mac. Pell deg ut, jævla idiot. Denne sommeren skal bli dritfett, dritfett. Sommeren er ikke lang nok, lange dager. Jeg prøver helt genuint nå å beskrive hva jeg føler ut av å høre denne sangen. Men så klarer jeg ikke å komme på noe, så jeg prøver da å finne på noe som bare ingen bryr seg om. Og så skal jeg liksom sammenligne det med denne sangen. Men jeg klarer ikke å komme på det heller. Sangen her er litt sånn som Voice-sparkesyklene i Oslo. Jeg finner den overalt, men den er konstant i veien, og den forsøpler bybildet. Det var den beste metaforen jeg klarte å komme på. Våkna om morgenen, er klar for reprise. Sommeren er her, jeg er lei av å fryse. Palma, sola og stranda. Livet er nydelig med en kallen i handa. Bla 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 sol, bla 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 skyfri himmel, bla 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 kald øl og lei av frys, nå er det varmt. Dette er en barnesang for faen, bare med deilige jenter som gjør at faktisk litt eldre faktisk gidder å se på det. Siden det er sommer, så er jeg lei av frys. Teksten her gir meg like mye som at jeg skulle gått ut på Twitter og sagt at «Ei, jeg er imot voldtekt. Voldtekt er slemt.» Du sparket i teorien ned døren som har vært biåpen og sparket ned av tusenvis av mennesker før deg. Hvorfor har du suttet ned og skrevet denne sangen? Hva i alle dager er det som er i det minste pittelitt unikt med denne sangen? Som ikke fuckings Mats Hansen gjorde i fjor for den saks skyld. Skyf i himmel over meg, pina colada. Jeg prøver liksom å komme på noe positivt å si om denne sangen, for sangen er liksom ikke bare helt for jævlig. Det er ingenting som er direkte elendig her. Men det er ingenting som er særlig bra heller. Alt er bare sånn flatt og ekkelt og gør kjedelig dritt. Instrumentalen høres ut som den er bare screengrabba rett ifra Epidemic Music. Ja, vi fant bare en vilkårlig beat som vi blir å drukne i den autotune og stemmen til han Erik Sæter. Ingen som blir å høre det uansett. Hva i alle dager var det der? Var dette et såpass viktig bilde å ha med i musikkvideoen at det kom igjennom alle versjonene dere har kløpt ut denne musikkvideoen i? Jeg ser ut som en playboy. Får denne bismak av white trash. Dette ga meg ingenting. Dette er ikke grandiosen av norsk musikk engang. Dette er fucking first price pizzaen du finner innerst i fryseskapet på en Kiwi-butikk. Som i tillegg er utgått på dato. Og jeg håper bare han Erik Sæter faktisk er typen som klarer å ta til seg litt kritikk og ha litt selvironi når jeg lager denne videoen. Men jeg er litt skeptisk etter å ha sett hans siste Durant-video. For da svarer han noen som har skrevet om han på Jodel. Og dette var en veldig uskyldig Jodel. Dette var ikke en heftig jodel en gang. Tro meg, jeg kan bli hissig over jodla. Jeg er ikke typen til å skal påstå noe der, men det må på en måte være litt grovt. La oss bare se hva jeg mener. Dette kom i går, jeg blir litt sånn, jeg blir så perpleks. Fordi jeg skjønner det ikke, liksom. Ok, først og fremst, jeg liker at han Erik setter og på en måte blir så perpleks. Og så legger han fuckings til captions under videoen for hva perpleks betyr. Fordi at jeg, setter gutten, jeg har så nyansert vokabular at seriene mine blir jo ikke skjønne det, så jeg må jo selvfølgelig oversette nederst. For det er vanskelig å holde følge med min intelligens. Han er så jævlig typen som har suttet og lest i en ordbok før han spiller inn. Og så setter han og leter etter smarte ord som han bare kan bruke i videoen sånn at han skal høres enda smartere ut enn det han eventuelt ikke er. Men hvis du føler at du må legge til captions når du bruker fancy ord, så er du neppe smart, for de fleste vet hva perpleks betyr. Skulle tro Erik Sæter var 12 år da han skrev tekstene til sangene sine. Hva er greia? Ref Instastory samt sangen som allerede er ute. Jeg er helt åpen for liksom, kritikk. Jeg er jævla dårlig å ta selvkritikk, jeg vet det. Og det her var ikke så ille. Det som var med, jeg skal synge det her og nå. Det som jeg la ut på Mystery var liksom en sneak peek av min neste release, hvor jeg synger liksom skyfri himmel,
Sola skinner over oss, skyfri himmel. Ikke sant? Og så er det da, det er rett og slett da bare, det er bridgen på sangen min da. Det er bridgen, den går sånn. Dun dun, dun dun. Den der, Du trenger ikke å forklare det enda mer. Vi har allerede skjønt melodien. Du trenger ikke å, ja. Jeg ser han dine helt retarda. Skjønner det ikke en dritt? Må du overforklare absolutt alt? Skulle tro at han, Erik var 12 år da han skrev det her, for han synger om skyfri himmel på brua si. Så er det sånn, what the fuck do you know? Kanskje sangen handler om, kanskje resten av sangen er helt genial. Kanskje den handler om like, skyfri himmel er et uttrykk for at jeg har kommet meg ut av kjærlighetssorg eller narkotikarus eller whatever. Det er ikke det da. Det var ikke veldig bra da, med tanke på at det var veldig overskyet i musikkvideoen din, så kanskje det igjen er et tegn på at du ennå er i narkotikarusen din. Feier det at jeg blir så perpleks, fordi folk vil bare slenge drit. Erik Sæter er en perpleks fyr, vet du, så det er hardt å være han. Anyways, hvis dere vil sjekke ut sangen til han Erik Sæter, for de som har et ønske om det, så har jeg linket den ned i beskrivelsen min. Og det er hyggelig, for når du skal rive sund andre sitt musikalske kunstneriske verk, det minste jeg kan gjøre da er jo å gi dere tilgang til det selv, så dere kan sjekke det ut selv. Tror jeg aldri jeg skulle si det her, men jeg savnet Mads Hansen sin sommerhit fra i fjor. Den føltes i det minste litt genuin ut. Dette var bare dritt.